I dag så er vi her på Fagskolen Kristiania. Vi har et event som heter for Global Game Jam. Global Game Jam, det et globalt arrangement der folk fra hele verden møtes på forskjellige jam sites, som for eksempel denne. Og så får de da en helg på seg til å lage et spill rundt et gitt tema. Det alltid veldig gøy å delta på Global Game Jam. Det vel sånn årets høydepunkt nesten for min del. Det et møtepunkt for folk som alle steder i bransjen. Det liksom studenter til veteraner og alt imellom liksom. Og det at bare hvem som helst møtes og lager spill sammen, altså uavhengig av de grensene, det er litt det som charmen i det for min del i hvert fall. Her et felt hvor jeg kan få utfolde meg på alle de feltene jeg ønsker å jobbe med. Altså, du har jo musikk i spill, du har jo cinematografi i spill, altså du skal fortelle, formidle en historie. Så jeg synes at dette virkelig noe for meg å gjøre. Grunnen til at jeg valgte linje her, og jeg setter så pris på den, er at jeg personlig kjente hvertfall til denne læreren min. Han var læreren min før jeg begynte her også. Han var liksom den typen person jeg kunne sende meldinger klokka 11 på kvelden med et kodespørsmål å få et svar på, liksom. Så lenge du klarer å ha en egen solid prosess ved siden av, så linje her definitivt å anbefale.